Algebraiske uttrykk. Et algebraisk uttrykk er uttrykk oppbygd av konstanter, det vil si heltall store sett, parametre, som oftest symbolisert ved A, B, C og så videre, og variabler, ofte symbolisert ved X, Y, Z og så videre. Et algebraisk uttrykk har også algebraiske operasjoner, nemlig addisjon, subtraksjon, multiplikasjon, divisjon, potenser og kvadratrøtter. Eksempel: algebraisk uttrykk. Her er noen eksempel på algebraiske uttrykk. Ax i andre pluss bx pluss c. Dette er altså en andregradspolynom. Her har vi en brøk av et andregradspolynom med to variabler x og y og en parameter a, og delt på et tredjegradspolynom. Her har vi kvadratrot av en brøk, som også er et algebraisk uttrykk. Her har vi et tredje kvadratrot av et tredjegradspolynom, som også er et algebraisk uttrykk. Og her har vi altså produkter av forskjellige faktorer, som også er et algebraisk uttrykk. Og her har vi altså z minus 3 opphøyd i en potens og z i andre, som også er et algebraisk uttrykk. Kommentarer: algebraiske uttrykk. Algebra har en egen terminologi for å beskrive delene av et algebraisk uttrykk. La oss se på dette uttrykket. X og y er variabler, altså x og y er variabler. Vi har også et eksponent, og det her er en eksponent. Vi har også en koeffisient, og det her er en koeffisient. Altså det tallet som står foran, eller kan også være etter, da, variabel. Vi har også et ledd, og et ledd er da hele uttrykket. Vi har også en operator, og det er da minus og pluss i dette tilfellet. Vi har også et konstantledd, og det har vi her, et konstantledd. Og vi har en parameter, det har vi da her, en parameter. Legg merke til at en parameter også kan være en koeffisient, for vi ser det her, en parameter kan også være en koeffisient. Så a-en her er både en koeffisient og en parameter. En koeffisient er konstanten som står foran en variabel. Ledd med størst eksponent er som regel skrevet til venstre. Altså x i tiende har størst eksponent, og den er da skrevet til venstre. Og så avtagende eksponent nedover sånn. Det er vanlig skrivepraksis. Andre konvensjoner. 1x er bare x sjøl, så vi trenger ikke skrive den eneren. Altså koeffisienten 1 kan fjernes. 3x i første er bare 3x, altså eksponenten 1 kan fjernes. 2x i nullte er bare 2, altså noe opphøyd i nullte er alltid 1. Så da har vi også 2,3 opphøyd i nullte er også 1. Variabler, parametre og konstanter. Forskjellen mellom variabler, parametere og konstanter er ofte vanskelig å fange opp, men også svært viktig å forstå. Tolkning bak disse begrepene kommer ofte fra konteksten, dvs. Si sammenhengen som vi ser på, som uttrykket stammer fra. Begrepet kontekst kommer fra det virkelige liv, hvor alle størrelsene
i et algebraisk uttrykk står for noe spesifikt knyttet til den reelle sammenhengen. Konstant representerer en fast størrelse som ikke endrer seg, altså konstanta endrer seg ikke i den konteksten vi ser på, i den sammenhengen vi ser på. Parametre representerer en konstant som vi ikke kjenner, men som er gitt ut fra konteksten vi ser på. Vi skal snart se på eksempel på dette. Variabel representerer en størrelse som kan variere i den konteksten vi ser på. Svært ofte vil en variabel representere en beslutning som vi må ta, hvor vi har flere alternativ. Dette gjelder både logistikk og økonomi, og også andre disipliner. Eksempel: algebraiske uttrykk. I det algebraiske uttrykket en halv 9,8 x i andre, har vi en konstant, nemlig 9,8, og en variabel, nemlig x. Uten kontekst sier dette uttrykket oss svært lite. Kontekst. Anta at vi holder en ball i ro i lufta og deretter slipper den. Altså, vi har en ball i utgangspunktet i ro, og så deretter så slipper vi den, og da vil den falle ned mot jorda. La x stå for tiden som har gått i antall sekunder etter at vi slapp ballen. Uttrykket en halv 9,8 x i andre står for avstanden ballen har falt etter x sekunder, hvor 9,8 er gravitasjonskonstanten på jorda. Kontekst med parameter. Anta at vi står på en vilkårlig planet, ikke nødvendigvis jorda, og slipper en ball. En halv g x i andre står da for avstanden ballen har falt etter x sekunder, hvor g er gravitasjonskonstanten på den aktuelle planeten. Sammenlign da med en halv 9,8 x i andre, så var det uttrykket vi så på tidligere når vi var på jorda. Parameteren g er fremdeles en konstant i denne konteksten, men verdien er avhengig av hvilken planet vi er på. Og vi kan nevne at for månen så er g 1,6 meter per sekund i andre. Forenkle algebraiske uttrykk. Det algebraiske uttrykket, det her, kan reduseres eller forenkles til følgende uttrykk. Minus 4x pluss 20x pluss 22. Altså, dette kan forenkles dit nå. Det er en påstand vi kommer med nå. Så dette og dette er det samme, men dette er altså en forenklet versjon av dette. Vi kan verifisere at uttrykkene er like for en gitt verdi av x, for eksempel x lik 1, ved å evaluere begge uttrykkene. Så tar vi først det kompliserte uttrykket, som var dette. Sett inn for x lik 1 overalt. Sett inn der, der og der. Og så regner vi ut og får dette uttrykket når vi regner ut tall. Og til slutt så får vi 41. Altså, da har vi bare satt inn x her og regnet ut. Så tar vi det forenklet uttrykket, der vi påstår at dette og dette er lik, og vi skal nå altså bare verifisere at det er likt for det spesialtilfellet x lik 1. Da setter vi inn for x her nå, lik 1, og regner ut. Vi får minus 1 pluss 20 pluss 22, og da får vi 41. Altså, disse to er lik. Og det vi har gjort nå er altså å verifisere at for en gitt verdi, i dette tilfellet x lik 1, så er dette kompliserte uttrykket lik det forenklet uttrykket for x lik 1. Det er bare det vi har verifisert nå foreløpig. Hvilke av disse uttrykkene synes du er enklest å evaluere?
Jo, svaret på det var denne, det forenkla uttrykket. Men hvordan kan vi vite at uttrykken er like for alle mulige verdier for x, ikke bare nødvendigvis x lik 1 som vi har sett på nå tidligere? Siden det uendelig mange verdier som x kan ha, så kan vi ikke verifisere at uttrykken er like for alle verdier av x. Vi må utlede at de er like, de to uttrykkene, det kompliserte og det forenkla uttrykket. Må vi utlede at de er like? Definisjon, utlede. Å utlede en matematisk formel er lik en annen matematisk formel, betyr å bruke formler vi allerede kjenner til å vise at den ene formelen er lik den andre. Altså, vi bruker formler vi allerede kjenner. Sherlock Holmes utleder hvem drapsmannen er. Sherlock Holmes er detektiv. Kommentar angående å utlede. Vi bruker verbet utlede synonymt med verbet å vise at. Så utlede altså synonymt med vise at. Når vi skal vise at to formler er like, så starter vi gjerne med den ene av formlene og bruker et visst antall steg for å komme til den andre formelen. Hvert steg i utledningen må vi bruke en allerede kjent formel, f.eks. henvise til en tidligere lært læresetning. Selve føringen har følgende form. Vi har venstre side lik høyre, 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 høyre. Og da ser vi med henvisning til kjent formel, derfra til dit. Derfra til dit, henvisning til kjent formel. Derfra til dit, henvisning til kjent formel. Derfra til dit, henvisning til kjent formel. Hvor vi i høyremargen henviser da til kjente formler som vi vet er sanne, og som gjør stegene korrekte. Som regel, som sagt, så henviser vi her til tidlige læresetninger, eller bare setninger som vi har kalt det, som også kalles teorem. Eksempel og utlede. Utled eller vis at dette kompliserte uttrykket er lik dette forenkla uttrykket, ikke bare for en gitt x, men for alle x. Løsning. Vi bruker den distributive lov, den kommutative lov og formelen for potens av en potens. Vi har dette kompliserte uttrykket, og da bruker vi den distributive lov, som blir da 5 ganger 2. Da har vi 5 ganger 2 her. 5 ganger x, som gir 5x. Så 3 ganger 5x, det blir dette leddet. Så blir det 3 ganger 4, blir dette leddet. Og så har vi det siste leddet her. Da har vi her altså brukt den distributive lov. Neste. Da ser vi at ok, 5 ganger 2 er 10. Og så tar vi og slår sammen disse, for dette er 5 pluss 15x, som blir 20x. Og så har vi da pluss 12, som er den. Og så bruker vi da potens av en potens, altså x i andre opphøyd i andre, altså opphøyd i opphøyd, om du vil. Potens av en potens. Og det blir x opphøyd i 2 ganger 2. Og vi bruker her altså potens av en potens. Da ser vi det også at vi kan flytte den 20 her over dit nå, slik at 10-eren og 12-eren kommer sammen. Da bruker vi den kommutative lov for addisjon. Og da ser du også det at da kan vi slå sammen den 10 pluss 12 her til 22. La oss starte på en blank side og vise det. Da har vi det kompliserte uttrykket her. Og så hadde vi dette. Da slår vi altså sammen, som sagt, 10 pluss 12, som er 22. Og det vi har brukt her er den kommutative lov, som sagt. Da får vi her nå 20, og så har vi også flytta den 22-en her over dit nå, og igjen brukt den kommutative lov. Så
flytter vi også det uttrykket her et hakk dit nå, en gang til, og får altså x i minus x i fjerde helt til venstre. Og da har vi også brukt den kommutative loven. Fordi det er god føringsskikk å ha det med størst potens lengst til venstre. Det nevnte vi tidligere. Og da har vi kommet i mål. Etter vi har vist det, så pleier vi å avslutte med vis at oppgaven med som skulle vises at, eller på latin QED. Så vi kan gjerne skrive her QED her nå, hvilket skulle bevises. Quod erat demonstrantum. Legg også merke til her nå at her har vi føringsformen. Her har vi venstre side, og her har vi høyre side. Så vi har også føringsformen venstre side lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side, og så videre. Så dette er en god føringsmåte når vi da skal gjøre sånne visatte oppgaver. Ofte kan man utelate kommentarer i høyremargen dersom det er svært standard, så disse her bruker vi som regel å utelate dersom det er veldig standard, og kommutative lov er svært standard. Men vi tar det med her bare for å illustrere poenget og for å illustrere god føringsskikk. Vi har tatt det med her som sagt bare for å illustrere god føringsskikk. Kommentar. I eksempelet foran så var vi unødvendig nøyaktig og brukte mange steg som ellers vi kunne tatt i hodet. Når vi skal forenkle algebraiske uttrykk, så kan vi som regel dele opp prosessen i tre steg. 1. Løse ut parenteser, og da bruker vi distributive lov, assosiative lov og kvadratsetningene typisk. 2. Bruke fortegnsreglene, nemlig at like fortegn gir pluss og ulike fortegn gir minus. Og vi bruker punkt 3, samle ledd, altså ledd med samme potens. Litt forenklet sagt, ledd som er i samme familie, slår vi sammen. Litt mer presist, ledd med samme potens, slår vi sammen. Eksempel, forenkle algebraiske uttrykk. Løs ut parenteser på dette uttrykket. Da bruker vi den distributive lov og assosiative lov. Distributive lov, eller pillemetoden om du vil, er 3 ganger xy. 3 ganger xy. Og 3 ganger 2y. Der. Og 3 ganger minus z. Så ser vi det at dette blir 6y. Altså vi får 3xy pluss 6y minus z. Og da har vi også brukt fortegnsregler, og da er vi i mål. Nytt eksempel med forenkling av algebraiske uttrykk. Løs ut parenteser og bruk fortegnsregler på følgende uttrykk. Det var ganske likt fra det vi hadde i stad. Eneste forskjellen er at nå har vi minus 3 her, fremfor, og i sted så hadde vi pluss 3. Skal vi se om det blir noe forskjell. Vi starter igjen med distributive lov og assosiative lov, og tar minus 3 gange xy, minus 3 gange xy, så tar vi minus 3 gange 2y, og til slutt minus 3 gange minus minus 3 gange z. Da ser vi at den første her nå blir minus 3xy, pluss og minus gir minus 6y, og minus, altså like fortegn, når vi har to av dem, gir pluss, og i dette tilfellet da 3z. Da har vi brukt fortegnsregler i tillegg til distributive lov og assosiative lov. Da har vi forenklet uttrykket vårt. Så dette er en forenklet uttrykk av dette, der vi har løst opp parenteser og brukt fortegnsregler. Atter et eksempel med å forenkle algebraiske uttrykk. Løs ut parenteser, bruk fortegnsregler
og samle like ledd. Da gjør vi eksplisitt de tre stegene som vi så i en tidligere slide. Løse ut parenteser, bruk fortegnsregler og samle like ledd som er i samme familie eller som har samme potens. 3 som skal ganges med dette uttrykket, minus 2 som skal ganges med dette uttrykket. Da ser vi at vi tar 3 gange 3xy, da har vi dette. Så tar vi 3 gange y, så har vi det leddet. Så har vi minus 2 gange minus xy, minus 2 gange minus xy. Så har vi minus 2 gange minus 2y, minus 2 gange minus 2y. Og til slutt, med distributiv lov, minus 2 gange minus z, som gir pluss minus 2 gange z. Så blir det første leddet her 9xy. Dette blir 3y, så det er greit. Og her ser vi for minus og minus gir pluss 2xy. Og minus gir pluss 4y. Og pluss og minus gir minus 2z. Så vi kan forenkle dette uttrykket ytterligere. Nemlig, vi slår sammen 3y og 4y, for de har samme potens. De er i familie, om du vil. Og da blir det 7y. Og så ser vi på dette uttrykket, minus 2z, det er ene barn. Og så kan vi også slå sammen 9xy og 2xy, som da blir 11xy. Da har vi altså slått sammen like ledd. Da har vi et eksempel på da vi har fulgt de trestegsreglene her nå, som vi som regel gjør når vi skal forenkle algebraiske uttrykk. Løse parenteser, bruke fortegnsregler, og til slutt samle like ledd. Da blir dette et forenklet uttrykk av dette litt mer kompliserte algebraiske uttrykket. Kommentar. Ofte kan steg 1 og steg 2 slås sammen. Altså, løse parenteser og fortegnsregler kan da ofte slås sammen. Det vil si, man løser parenteser og bruker fortegnsreglene i ett og samme steg. Særlig når vi får litt mer erfaring, så gjør vi det. Da må man være trygg på spesielt fortegnsreglene. Det er lett å gjøre feil når man gjør begge stegene samtidig, men man sparer tid på det om man får mindre føring. Atter et eksempel, forenkle algebraiske uttrykk. Løs ut parentesene og bruk fortegnsregler i ett steg på dette kompliserte uttrykket. La oss da starte med en distributiv lov som sier det at vi tar da 2xy gange 4xy som gir 8xy andre y andre. 2xy gange minus x som gir minus 2x i andre y. X gange 4xy som gir 4x i andre y. Og x gange minus x som gir minus x i andre. Legg merke til at vi har minus foran parentesen her, der, og da blir det litt mer komplisert. La oss prøve. Minus 4x i andre gange 1 gir minus 4x i andre. Minus 4x i andre gange minus y gir pluss 4x i andre y. Og til slutt så har vi med dette leddet som er her. Det må vi ikke glemme. Og da ser vi at minus x i andre pluss x i andre, det stryk. Og så kan vi nå samle like ledd. Og da ser vi at dette er ene barn. Altså 8x i andre y i andre. Mens vi har at minus 2x i andre y, og vi har pluss 4x i andre y her, og vi har pluss 4x i andre y her. Så det blir til sammen pluss 6x i andre y. Så har vi også dette ene barnet her, som er minus 4x i andre, så blir dette. Dermed så har vi løst ut parentesene, brukt fortegnsreglene i ett steg, og gjort og funnet at dette uttrykket er en forenklet versjon av det litt mer kompliserte uttrykket her. Men de er like,
Så det er samme uttrykket, og vi har nå utledet at de er like for alle x.